Ærede president, vi inne i en tid som krever mye av mange. Helt vanlige familier med 2 normale inntekter merker nå at summen av utgiftsøkninger vokser seg større enn lønnsveksten, og at månedsbudsjettene blir trangere. Dette allikevel aller mest krevende for de som står utenfor arbeidslivet, eller som har de laveste inntektene. Og derfor har Høyre laget et alternativt budsjett som har andre politiske løsninger enn de som Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet enige om. Vi ønsker å hjelpe bedre de som har de største utgiftsøkningene, og det de som har forsørgeransvar. Det gjør vi konkret gjennom å øke barnetrygden med 3 000 kroner per barn opp til 18 år. I tillegg så senker vi skattene på inntekter for de med lave og moderate inntekter. Vi vet at den aller beste måten å komme ut av varig lavinntekt på, det å gå fra ytelser og til arbeid. Derfor må vi ha en politikk som gjør at flere av de som står utenfor arbeidslivet får muligheten til å komme tilbake. Det ganske utrolig at vi i en tid hvor vi har 70 000 ledige jobber og over 200 000 mennesker utenfor arbeidslivet i arbeidsfør alder og som ikke går på helserelaterte ytelser, så har vi altså en regjering som både i revidert nasjonalbudsjett og i budsjettet for neste år har kuttet i arbeidsmarkedstiltak. Heller ikke SV prioriterte 1 krone til dette da de forhandlet med regjeringen. Det brukes altså stadig mindre på de tiltakene som faktisk kan hjelpe flere i jobb. Det selvfølgelig alvorlig for de som driver bedrifter og trenger ekstra folk, men det ikke minst en tapt mulighet for mange av de som mest av alt ønsker seg en jobb å gå til. Her legger Høyre frem et tydelig alternativ. Vi foreslår å bevilge penger til 1000 nye tiltaksplasser. Det plasser som kan brukes av Nav på ulike måter, men med ett mål for øye: å sørge for at de som står langt unna arbeidsmarkedet får en ekstra mulighet til å nå sitt mål, nemlig å få den jobben de trenger for å løfte sin egen inntekt, men også for å oppleve den gleden og verdigheten en jobb faktisk gir. Til de som står nærmere arbeidsmarkedet, så har regjeringen valgt å stramme til deres muligheter også. Ikke først og fremst gjennom budsjettet, men gjennom lovendringer som gjør det vanskeligere å komme i arbeid. Da regjeringen strammet inn på adgangen til midlertidige ansettelser, så måtte statsråden selv innrømme at adgangen til å ansette midlertidig var bra for de som var ledige, men sto nærmest arbeidsmarkedet, fordi det lettet inngangen. Allikevel valgte de å stramme inn på adgangen til å ansette midlertidig. Selv om vi vet at 40% av de som ansettes i bemanningsbransjen kommer fra arbeidsledighet, så velger altså regjeringen å stramme kraftig inn på muligheten til å leie inn arbeidskraft gjennom bemanningsbyråer. Et av resultatene av dette fikk vi se i Dagsavisen før helgen. CBA Fagformidling i Oslo sender nå oppsigelse til 120 av sine fast ansatte før jul, på grunn av nye regler innført av venstresiden. Det kuttes altså i de offentlig finansierte tiltakene for å hjelpe folk tilbake i jobb, og det strammes til i lovverket slik at de som kan søke jobber på egen hånd, møter en høyere mur enn tidligere. Det det motsatte av hva vi trenger. Et annet skille på Høyre og regjeringen at vi prioriterer også tiltak som gir en meningsfull hverdag til de som ikke kan gå rett inn i ordinære jobber. Da vi hadde høring i komiteen om budsjettforslaget fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet-regjeringen, så omtalte likestillingsombudet det som en skam. Det de viste til var at regjeringen ikke øker antallet VTA-plasser i en situasjon hvor køene vokser. Dette et veldig godt tilbud for de som sliter med fysiske eller psykiske lidelser, og ikke minst for de med utviklingshemming. Også de trenger den opplevelsen vi andre setter så høyt. Å føle at man til nytte, å ha gode kollegaer, å ha dårlig tid om morgenen, å glede seg til julebord eller til helg. Ja, rett og slett det å ha en jobb å gå til. Derfor foreslår vi 1000 nye varig tilrettelagte arbeidsplasser. Et fantastisk tilbud for de som bruker det, og noe vi trenger mer av i samfunnet vårt, ikke mindre. Det grunn til å rose SV for å tross alt få på plass 250 flere plasser enn det Ap og Senterpartiet foreslo, men det dessverre mindre enn det som nødvendig for at køene skal gå ned. For Høyre det viktigste å prioritere å hjelpe flere med å få økonomien til å gå opp, og hjelpe flere over til det de aller fleste vil ha, en jobb å gå til og en lønn å leve av, og å sikre en meningsfull arbeidshverdag også for de som ikke kan stå i ordinært arbeid. Det åpner opp for replikkordskifte. Første replikk stilles av representanten Torbjørn Vereide.
Øreide, vær så god. President, for ikke så alt for lenge siden så var representanten Asheim og den ærede komité med på komitéreise i USA. Når vi reiste rundt i USA så fikk vi jo møte veldig mange folk som deltok i det amerikanske arbeidslivet. Men så var det en ting som jeg tror kanskje også representanten fra Høyre la merke til. Det var nemlig hvor nedsmuldret og ødelagt det organiserte arbeidslivet i de statene var. Når vi ser en så klar sammenheng mellom lav organiseringsgrad i arbeidslivet og hva det medfører både for arbeidstakerne og for produktiviteten, hvorfor mener representanten fra Høyre da det er riktig å kutte i fagforeningsfradraget og med det gjøre det mindre lukrativt å organisere seg? Først kan jeg bare bekrefte at de inntrykkene som vi fikk som komité i USA, deler jeg med representanten. Det å se et samfunn hvor det å være fagorganisert for eksempel innebærer at hvis du går ut i streik, så har du ikke rett på å få jobben din tilbake, og arbeidsgiver kan bare ansette en ny. Det er ikke rart at et trepartssamarbeid i USA er helt utenkelig sammenlignet med det som vi har i Norge. Det andre som vi har vært opptatt av i denne perioden, det er jo å kritisere den regjeringen som Vereide støtter, nemlig at man ikke involverer alle partene i trepartssamarbeidet. Det er en trussel mot trepartssamarbeidet vårt. At for eksempel de som er organisert i Unio eller Akademikerne opplever, eller YS, at de blir satt til side for at LO skal være hele parten. Så spør representanten om hvorfor vi ikke er med på økningen i fagforeningsfradraget sammenlignet med Solberg-regjeringens nivå. Og det er fordi vi prioriterer pengene på å senke skatten for alle ansatte, men vi har altså et solid fagforeningsfradrag også i vårt budsjett, fordi vi mener at det er en særegen situasjon at du skal få skattefradrag for å betale fagforeningskontingent. Neste replikk stilles av representanten Per Olaf Lundteigen. Lundteigen, vær så god. Representanten Asheim sa at Høyre har andre politiske løsninger og et tydelig alternativ. Og det går da blant annet ut på at nettobevilgningen på vårt budsjett er 2,5 milliard lavere enn forliket med SV. Det er altså langt større kutt enn det er påplussninger. En av kutta det gjelder arbeidsavklaringspenger. Det omfatter over 130 000 mennesker og er av de ordningene som absolutt må forbedres, ikke svekkes. Og så svekker Høyre den ordningen med 690 millioner kroner, og sier at karensåret skal fungere som insentiv for Nav til å avklare folk raskere. Hva er det som tilsier at det kommer til å skje nå fremover, når vi kjenner bevilgningene til Navs administrasjon om svakere muligheter for tett oppfølging enn tidligere? Her var det mange spørsmål i ett fra representanten. Nei, det var ikke det, fordi det var både spørsmål om reduksjon, altså dette ABE-kuttet, om karensåret og hvordan dette skal fungere. Da må jeg ta karensåret først. Som jeg også nevnte i min replikkordskifte til representanten Moflag, det er altså ikke unikt at vi har ordninger som er tidsbegrenset. AAP er en tidsbegrenset helserelatert ytelse. Jeg er helt overbevist om at AAP-ordningen kan fungere langt bedre enn i dag, og vi hadde et møte med AAP-aksjonen senest forrige uke for å nettopp få innspill til hvordan dette kan fungere bedre. Men vi tror på at det også må være slik at når en tid har gått ut, så må det ha en konsekvens. Det har også ført til raskere avklaringer i Nav. Det andre er at vi helt riktig ber også offentlig sektor om å effektivisere seg. Og det har vi gjort også på Nav sitt budsjett, men vi bevilger altså penger til 1000 nye tiltaksplasser som gir Nav et større handlingsrom ute på kontorene til å følge opp de som står utenfor arbeidslivet. Neste replikk stilles av representanten Kirsti Bergstø. Bergstø, vær så god. Representanten Asheim snakket i sitt innlegg om arbeid og arbeidsløse. Og da er det jo betimelig å se på Høyre sitt forslag til budsjett, som kutter i feriepenger for arbeidsløse og permitterte. Og som også ønsker kutte på dagpenger, som regjeringen hadde hentet inspirasjon fra i sitt forslag til budsjett. Og da lurer jeg på, fordi det er klart at man trenger en styrket arbeidsmarkedstiltak, helst i offentlig regi, ønsker jo SV, men det er jo betimelig å spørre om representanten Asheim
tror at folk lettere får arbeid av å bli fattigere? Det tror jeg ikke. Det altså slik at når vi foreslår å ta bort det som representanten kaller for feriepenger, altså ferietillegget, så det fordi vi går tilbake til den ordningen som vi selv innførte, som sa at hvis du arbeidsledig i et år, så kan du ta 4 uker ferie fra jobbsøking uten avkorting i dagpenger. Det som veldig ofte ikke kommer frem fra venstresiden når de snakker om denne ordningen, at dersom du tar ferie når du arbeidsledig, så får du ikke dagpenger. Du får dem i stedet som et ferietillegg året etter. Det gjør ikke hverdagen enklere for de som arbeidsledige. Så vi mener at det en mer sosial ordning å si at de som arbeidsledige lenge, de kan ta ferie med for eksempel familien sin i 4 uker og samtidig få dagpenger utbetalt som før. Det forskjellen på de to modellene. Når det så gjelder forslaget om å beregne kun det siste året for dagpengeutbetaling, så må jeg innrømme at vi ble litt overrasket da det ble fremmet av den regjeringen som sitter nå, for da vi fremmet i 2017, så ble det omtalt som dypt usosialt av de samme partiene som nå foreslår det. Men jeg mener det riktig å si at dagpenger skal først og fremst være beregnes ut fra de som har vært tett på arbeidsmarkedet, og at det heller finnes andre ytelser og ordninger for de som har vært lenge arbeidsledige. Siste replikk stilles av representanten Mímir Kristjánsson. Kristjánsson, vær så god. I Høyres alternative statsbudsjett så det flere store og usosiale kutt i velferdsordninger. Det gjelder kutt i dagpenger, som representanten Bergstø var inne på. Det gjelder gjeninnføring av karensår i arbeidsavklaringspenger, som allerede representanten Lundteigen har vært inne på. Og det gjelder kutt i barnetillegg for uføre. Og tankegangen som ligger bak disse kuttene, det synes for meg å være en form for alternativ medisin, der man tror at de uføre for eksempel, som da får kutt i sine barnetillegg, vil bli mer motivert til å jobbe hvis de får redusert barnetillegget sitt, eller at den som ikke ferdig avklart på karens, eller ved å få karens på arbeidsavklaringspenger, plutselig vil bli avklart enten til arbeid eller trygd på magisk vis. Så mitt spørsmål til representanten Asheim om dette den eneste typen alternativ medisin han tror på, eller om man også tror på andre. Jeg tror ikke på noen form for alternativ medisin, og det jeg veldig kritisk til alternativ medisin, men det kan vi ta en annen gang. Det som en av de tingene som representanten tar opp, for å ta en annen innfallsvinkel enn de to andre replikantene fra venstresiden, det jo nettopp reduksjonen i barnetillegget for uføre. Og det jo fordi når man blir uføretrygdet, så får man jo 66% av den opprinnelige lønnen man hadde, men du kan få da et behovsprøvet barnetillegg oppå det, som kan i enkelttilfeller utgjøre at du får mer utbetalt enn det du hadde i inntekt før du ble ufør. Og vi mener at det veldig usosialt hvis det da slik at en kvinne da, som har jobbet, vasket på en skole eller noe sånt, blitt ufør, og så går på arbeidstrening, gjør alle de tingene som trengs, kommer tilbake i arbeid, og så skal hun gå ned i levestandard. Det kan altså ikke være slik at man taper penger på å gå over i arbeid. Og senest denne morgenen har vi jo hørt saker om andre som har kommet fra uførhet til arbeid, og som har tapt penger på det på grunn av regelverket i Nav.